Midt i en pandemi er vann noe vi ikke ofrer en tanke. I Norge har vi nok vann. Og ikke minst rent vann, som vi kan drikke rett fra springen. Vann er noe vi tar for gitt. Imidlertid så er ikke dette en selvfølge mange andre steder i verden. I tillegg til å måtte forholde seg til pandemien, er det stadig flere mennesker som ikke har tilgang på rent vann. Dette skaper eksistensielle utfordringer. Derfor støtter vi årets fasteaksjon som setter fokus på det viktige behovet for rent og trygt vann. Og hvordan vi sammen forandrer for andre. Kirken er sammen for andre.